Velkommen til dagens aktivitet med Sondre og Paps. Og Sondre, hvorfor sitter vi her liksom dressa opp og greier nå? Vi skal på den der Nobels fredspriskonsert. Ja, stemmer. Nobelkonsert 2016 faktisk. Ja. Vi har blitt invitert av managementet vårt, United Influencers, til å delta på fredskonserten. Jep. Det kan bli spennende. Ja. Det, hvem som skal opptre? Opptre, det Ja, våres, våres favoritter. Favoritter? Ja, våres favoritter. Marcus og Martinus, Sondre. Ok. Husker du ikke det? Vi satt jo og så på intervju med Marcus og Martinus i stedet. Ah, ja. Som skulle opptre på Nobelkonserten 2016. Og Sting? Ja. Sting. Sting, det jo en av mine favoritter da, fra gammelt da. Jeg aner ikke om han Veldig bra. Jo, han synger jo blant annet den I'm an Englishman in New York. I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Paps kan ikke synge, bare så det sagt. Så greit, skriv crunch i video. Cringe i kommentatorfeltet, helt greit. Paps gjør ting han ikke kan. Men i hvert fall den, det en av hans mest kjente da. Han var jo med i The Police også tidligere. Så har jeg hørt den? Det så lenge før du ble født at du trenger ikke å tenke på en gang. Ok. Og Paps skal ikke synge den, så det kan man glemme en gang. Du må synge da. Men... Jo, nå må du synge. Nei. Jo. Nei. Jo, bare litt. Nei, jeg glemte det. Det bare så uaktuelt. Men Sondre, hvem fredsprisen gikk til i år? Han der... Santos. Santos? Og hvem han? Han der presidenten i... Hvilket land var det, ja? Colombia. Ja. Colombia, vet du, som grenser mot Brasil, blant annet. Han har jo jobbet lenge med fredsprosessen i Colombia. Og ganske store utfordringer, fordi Colombia har jo hatt borgerkrig i over 50 år. Eldre enn deg, det? Ja, jeg 45 år, liksom. Så det liksom, det vil bety at jeg har hatt opplevd krig hele mitt liv. Og så skal du oppleve det fem år til? Ja, og fem år til. Og krigen i Norge, den varte jo i fem år, liksom. Ja. Fra 1940 til 45. Så det rimelig store utfordringer. Og vet du hvem som var de kriga mot, eller? Det var sånn der... FARC? Ja, stemmer. En stor guerilla-organisasjon som heter FARC. Men det som gjør det enda vanskeligere, vet du, at det var ikke bare én guerilla-gruppering, vet du, det var jo flere, så blant annet to til, og sikkert mange små. Så denne fredsprosessen her er faktisk helt unik på verdensbasis. Mm. Og her er det mange som faktisk måtte svelge en kamel eller to, altså, fordi her er det mange som har gitt. Svelgen kamel. Ja, det betyr at du på en måte svelger stoltheten din og går videre. At greit, jeg ikke enig, det urettferdig, men la oss legge det bak oss og gå videre. Det betyr å svelge en kamel. Ja. Og det er det mange som har gjort. Og Santos, presidenten, han sa det at han trodde at de rammede, krigsrammede, var de som skulle bli vanskeligst å overtale til fred. Ja. Og det ikke 2-3 stykker også, Sondre. Det jo... Husker du hvor mange det var? Det 5 millioner mennesker i Norge. Åja, det var 8 millioner. 8 millioner mennesker rammet av krigen der borte, borgerkrigen. Og vet du hva? De var de som var mest ivrige på fredsprosessen. Altså, legge dritten bak seg, tenke fremover, selv om de har mistet familiemedlemmer, selv om de har mistet sine kjære, sine barn, sine venner, og så videre, så var de rammede. Den gruppen som var mest interessert i fredsforhandlingen. Mm. Å få fred, og tenke fremover på en fremtid. Mm. Det ganske rått. Ja. Skulle nesten tro at det var de som hadde mest hat.
Så, men de står overfor store utfordringer, fordi det veldig mye narkotikahandel her. Er det? Ja, Colombia kjent for en av verdens største narkoproduserende land. Ja, det har jeg aldri hørt om. Og det så sinnssykt mye penger, at der det mange mennesker som ikke vil ha fred, altså. Så dette her skal bli veldig spennende å følge med på. Det ikke... Alt ikke gjort med en fredsprosess, Nobels fredspris, men arbeidet i gang, og partene har blitt enige om å legge ned våpenene sine og tenke på en fremtid. Ja. Så det skal vi delta og feire i Telenor Arena, og se på alle de flotte artistene og så videre. Det blir spennende. Jeg har aldri vært på en sånn konsert før, så det var sikkert mye både moro og alvor, tenker jeg. Vi burde egentlig kalt dette dagens prat, ja. Dagens prat? Ja, det blir mye prat. Ja, men nå skal vi stoppe og prate, så skal vi filme litt mer der nede fra konserten. En ting til. Gullvin. Ikke sant. Vi snakker om fred, og Sondre bokser meg i skulderen og sier gullvin. Det bra, Sondre.